Ja. Hvem er Henrik? Jo, Henrik har som en. Det er en ung mann på 26 år. Jobber som makeupist og er selv lært. Har blitt utallige mange timer foran speilet i mange, mange år. Og lært den kunnskapen og de stilsene som jeg har sagt meg i dag. Det tar ikke utlært. Det er man aldri. Nei, det er jo. Har du noen forbilder i Norge? Altså, akkurat når det er sendt til deg å ha noen forbilder, så synes jeg det er litt vanskelig å svare på. Fordi at som et kreativt menneske, så liker jeg å hente inspirasjon fra alle mulige mennesker som jeg møter. Og jeg tenker at hver en person kan ha noe å lære med, kan ha noen tips og triks. Så jeg kan ikke peke på noe spesifikke, men det meste er inspirerende. Da er det ganske lite der. Og du? Jeg er også en makeupartist. Ja. Jeg er ikke selvlært, men jeg utdannet meg hos deg som heter Gittferie, som er tysk, hun er internasjonal stylist. Så jeg tok masse moduler den gangen da. Det var ikke så mange skoler, det her var i 1994-1995. Ja. Og så hadde jeg som mål at jeg skulle bli Norges mester. Så, og hun Gittferie, hun ville gjerne at jeg skulle konkurranser, så jeg gjorde det. Så fikk jeg tredje, andre, førsteplass. Såpass. Så 99 så har jeg NM. Men da hadde jeg noen mål med, så sluttet jeg. Ok. Ja, var jeg blitt Norges mester, så da var det liksom, nei, da var det ikke så gøy lenger. Det var nok et eller annet, det bare målet hadde satt meg da. Så holdt jeg opp i 10 års tid eller noe sånt nå, så var det noen som klarte å trigge meg litt på sminke igjen. Så tenkte jeg bare, ja, kanskje jeg skal starte igjen. Nå måtte jeg starte helt på scratch. Ja. Helt med blanke ark. Jeg hadde jo ikke nettverk lenger, absolutt ingenting. Så da var det bare å bygge seg opp. Og det gikk ganske fort. Jeg jobbet som sensor på stylistskoler. Ja. Underviser på flere skoler rundt omkring i Norge. Og får sminkemerker. Jeg drømmer jo om et eget sminkemerke, men gjør ikke det. Det er vel mye alle, tror jeg. Og nå holder jeg på å lage en lærebok. Yes. Fordi jeg har en del egne teknikker eller måter som jeg har gjeldet på er, som har veldig feil. Ja. Som jeg undervist i mange, mange år, så tenkte jeg at jeg må dokumentere disse tingene her. Det er jo flere og flere som oppdager dem. Ja. Jeg er ikke alene om å oppdage at tingene jeg lærte før var feil. Men så jeg ønsker noe som dokumenterer det i en bok. Så det holder jeg på med. Og så har jeg mange samarbeidspartnere, blant annet Invisibly, ja. Som har et merke. Ja, som jeg har hørt litt om. Ja, det er Rikard Cover. Ja. Ja. Hva vet du om Rikard Cover? Nei, altså, det eneste jeg egentlig vet er at det er sminke som blir brukt for å lage tatueringer. Og det synes jeg er omstillende, for jeg har jo så satt vekk at man setter innbann til kroppen med tatueringer. Såpass, ja. Ja, det er såpass. Det begynner å bli veldig mye. Så det synes jeg er spennende, men jeg er veldig spent på hva det brukes til, hvordan det brukes, og hvordan det fungerer. Det blir spennende å se på det. Veldig. Fordi vi skal prøve det på deg. Oh yes. Yeah. Gleder du deg til det? Jeg gleder meg veldig mye. Ja. Jeg blir veldig sært og går så rundt i siden helt natt igjen. For nå, for du sminket deg jo i glow up. Du var jo mega fortist der. Men nå er det ikke du som får sminke. Nei. Nå er du som skal bli sminket. Og da synes jeg helt greit. Ah, nei. Får du høre det? Let's do. Yeah.